Jeg, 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 jeg savner jo ennå Bjarne Berntsen og den der kontringsfotballen vi hadde. Nei, nei Jo, det var jo dritgøy. Kontringsfotballen for ja, 2018 og 2019. Ja. Det er faktisk noe av det dummeste jeg ser folk legger ut. <laughs> på Twitter, sånt bilde av Bjarne Berntsen og sånn. Og vi må få han tilbake Nei, igjen! Ikke. Det sier jeg ikke. Det sier jeg ikke. Det er jo ikke dumt, det er jo ikke dumt å og... Nei, altså Altså Jeg skjønner at folk er nostalgiske. Det var han som tok oss til det eneste trofeet vi har hatt de siste 20 årene, bortsett fra cupen, kanskje. Og sånn. det har han fått, Og helt rett, selvfølgelig, masse heder og ære for. Og takk og, og pris for det. Ja. Men å, å si alt hadde vært mye bedre hvis vi ikke hadde sparka Bjarne Berntsen, eller at vi skulle hatt han tilbake nå, det blir, det blir sånn um, Å, alt var så mye bedre når vi ikke hadde bilbelte i bilene. Hva sa du det for en sammenligning Nei, altså, det er sånn. det? er jo ikke noe... Å, Det var så fint i gamle dager. Og det var så deilig når vi ikke hadde telefoner Skulle ønske vi ikke hadde telefoner. Så sånn, ja, Det er mye bra om vi ikke har telefoner. Altså det det er er sånn, ja det er mye du, du slipper den der skjermavhengigheten som vi sliter med i samfunnet vårt i dag. Ja Tenk på den psykiske, alle de psykiske problemene eller, som medfølger sosiale medier. Og... Men du kan ikke oppriktig mene at å, samfunnet hadde vært bedre hvis vi ikke hadde hatt telefoner. Altså sånn, ja, Tenk jo, alle de gode, gode egen... tingene som kommer med det. sant? Åh, ja. Okay, men eh, men, men ja. det er jo en syk sammenligning Det med bilbelte og telefon, men det er jo greit. Det er helt sykt Men jeg, jeg sier ja, ikke det var så mye bedre når dinosaurene gikk rundt på jorda. Ja, Ja, kanskje det var det var Bjørn Berntsen er jo en dinosaur, så ifølge noen Fy søren, nå må du vokte de her Jeg sa ikke at jeg ville bytte ut med Morten og Bjarte med Bjarne. At han fortjener heder og ære ja. og pris og takk ja. for det han har gjort for Viking. Jeg tror ingen kommer til å beskylde oss for å være <laughs> harde med verken Bjarte eller Morten eller Bjarne eller noen i, i Viking med det første, Lars. og jeg tror ikke vi trenger å bekymre oss for det. Men det jeg sa, det var at jeg savner fotballen, ja, som, som eh, f.eks. passer Zlatko mye bedre.